아! 위거래 위거래 아우 네 Fucking oh my god 어어어어 sure that 아아 어 Oh, fei. Do we have a lot of that? Alright, I'll go off. Okay, I can help break some shit. Oh! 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 Wait, crash a bus. Okay, that. Ooh, they're farming us. Ooh! Ooh! The sweet mother of Jesus. Is that a word there? Ivan, come on, Angel. Tell on Ivan. Oh my god, Ivan. Ivan. Oh! Ivan! Oh! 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 Jeg så det. Eller jeg så det mest av det. Ja, eller vet ikke om det er Q-dashen var nødvendig. Jo, det er en Q-dashen var så nødvendig. Fulte og hans. Åh, så den! Uff! Den var nice. Tapen av gamen her. Hva var det på meg? Åh, what the fuck? You bombed. Hvor er han? Åh, oh, but... Hva er det, Ron? Ja, det er... Mathias, hva faen du gjør på? Du er ikke mana. Han er mana. Åh, oh, shit! Åh, oh, bring it! Big squadra! Åh, oh, man. Oi. Fint, takk. Åh, Marci, back to her! Åh! Hva sier? Hva faen han er på for noe? Han er på! Han greier. Han gjorde det. Mann. Ja, nei! Åh, my god! Åh, fint i vare! Let's go.